Takk, president. Det er bred enighet om å bruke skattepenger til å stimulere til nyskapning, men statsstøtten skal ikke være konkurransevridende. Ifølge EØS-rettens regler for offentlig statsstøtte skal investeringer skje på markedsvilkår. Innovasjon Norge ga Moves of Norway et risikolån på 5 millioner kroner i februar etter flere år med underskudd. De fikk ikke mer lån i banken, og det var stor usikkerhet om hvorvidt virksomheten ville bli lønnsom igjen. Mener statsråden at vi skal bruke skattepenger på slike kanskje ulovlige risikolån? Statsråd Mæland. President, stortingsrepresentant Grung stiller spørsmål ved et lån Innovasjon Norge ga bedriften Moods of Norway i februar i år. Lånet var på 5 millioner kroner og ble gitt under ordningen for distriktsrettede risikolån. Dette er en låneordning som forvaltes av Innovasjon Norge på vegne av de enkelte fylkeskommunene, i dette tilfellet Sogn og Fjordane. Formålet og premissene for ordningen omtales i de årlige budsjettproposisjoner for Kommunal- og Moderniseringsdepartementet, hvor det i proposisjonen for 2017 står at, citat, distriktsrettede risikolån skal bidra til et verdiskapende næringsliv i områder med spredt bosetting og store avstander. Lånene kan gis til toppfinansiering av antatt lønnsomme investerings- og utviklingsprosjekter som er vanskelig å finansiere i det private kreditmarkedet. Lånene kan innvilges både til nye etableringer og etablerte bedrifter, citat slutt. President, jeg forvalter som kjent statens eierskap i Innovasjon Norge, og stortingsrepresentant Grung legger til grunn for sitt spørsmål at, citat, ifølge EØS-rettens regler for offentlig statsstøtte skal investeringer skje på markedsvilkår, citat slutt. Jeg er enig med representanten i at dette er et hovedprinsipp, men samtidig åpner statsstøttereglene for en rekke unntak fra denne hovedregelen. Det er disse unntakene som hjemler mange tilskudds- og låneordninger rettet nettopp mot distriktene, små og mellomstore bedrifter, bærekraft, forskning og innovasjon. Det er velbegrunnede unntak som skaper verdier for samfunnet, og nettopp derfor gis mange av Innovasjon Norges lån på andre vilkår enn de rent kommersielle aktørene gjør. Det ligger også til grunn for bevilgningen Stortinget har vedtatt til selskapet og i regjeringens forslag til statsbudsjett. President, etterlevelse av statsstøttereglene er noe departementet legger vekt på i dialogen med selskapet, og jeg oppfatter at selskapet også har stor oppmerksomhet på dette i sitt arbeid. Distriktsrettede risikolån er meldt til ESA og forankret i unntaket for regional støtte. Innovasjon Norge gjør uavhengige vurderinger og beslutninger i enkeltsaker basert på de oppdragene og føringene selskapet får, og det skal selvsagt ikke gis støtte som bryter med statsstøttereglene. Når det gjelder Innovasjon Norges oppdragsgiver, altså fylke og stat, så følger vi i hovedstad opp vårt formål med selskapet gjennom våre årlige rapporteringer og evalueringer av selskapet. Rutt Grung. Takk for svaret. Og slik jeg oppfatter det, så er det en vanskelig balansegang mellom det å gi risikolån, samtidig som vi skal ha bred aksept i befolkningen for hvordan vi forvalter offentlige midler og ikke minst skattepenger. Og så mener jeg at det er viktig med en offentlig debatt, så etter at jeg sendte over spørsmålet, så kom det jo også et svar fra Innovasjon Norge. Det synes jeg er positivt. Men er det slik at det er ulike vilkår knyttet opp mot risikolån i distrikt kontra ellers, og er de innfridd? Og postdoktor fra juridisk fakultet i Bergen, hun stiller også spørsmål om det er i samsvar med EØS-reglene. Og ministeren henviser til at det er løftet opp på generell basis. Men er det slik at ministeren etterprøver om det skjer også i enkelttilfeller der man har stilt spørsmål, for eksempel med denne tildelingen, og det viser seg at kort tid etterpå så var det faktisk ikke grunnlag for lønnsomhet, og bedriften gikk konkurs? Beklageligvis. Statsråd Mæland. Ja, president. Jeg har virkelig ingen problem med at det blir en offentlig debatt om dette, og det forstår jeg jo veldig godt når det gis et lån på 5 millioner kroner, og noen måneder etter så går altså bedriften konkurs. Men vi må jo da legge til grunn at Innovasjon Norge har gjort en konkret vurdering, sett et potensiale for bedriften. Det er ikke slik at det at en bedrift kommer tap forhindrer bedriften i å få risikolån, men Innovasjon Norge skal gjøre en faglig vurdering av hvilke potensiale som ligger til grunn. Og jeg kjenner ikke hvilke vurderinger som er gjort der. Innovasjon Norge både skal og må ta disse vurderingene selv og stå inne for de beslutningene de tar. Og derfor synes jeg også det er bra at de svarer for disse beslutningene. Når det gjelder vår oppfølging, så kan den skje basert på enkelt
hendelser og enkeltselskaper og omtale i avisen. Vi kan selvfølgelig stille spørsmål, det gjør vi, men vår hovedoppfølging skjer gjennom eierdialog, hvor vi påser at Innovasjon Norge når de mål de skal. Og så er det forskjell på risikolån i distriktene og i sentrale strøk, og det er meldt til ESA. Takk, president, og takk for svaret til fra ministeren. En annen problemstilling som har dukket opp i kjølvannet av støtten er at eierne har etablert selskapskonstruksjoner hvor de har tatt ut et betydelig utbytte. Hvordan stiller ministeren seg i forhold til den problemstillingen ved at bedrifter som har gått bra over lang tid, og det er bra at de tjener penger, men at de tar ut da utbytte i egne selskap, og så søker de om lån til det som er igjen av virksomheten? Statsråd Mæland. President, her støtter jeg meg på det lovverket vi har, som er ganske grundig og godt når det gjelder konkursrammede virksomheter. Da er det jo slik at kreditorene i et selskap selvfølgelig grundig går igjennom hvordan boet er, hvordan reglene for dette er etterlevd. Og det er jo veldig klare regler for hvordan man kan håndtere et bo, gitt at det for eksempel er insolvent. Slik at her regner jeg med at konkursgjennomgangen vil klare om det som er gjort på en lovlig og korrekt måte.